Ja, det er klart det haster. Vi får holde kontakten. Morn. Vi kan ikke vente lenger. Men han er jo æresgjest. Ja, men vi kan ikke la hele programmet stoppe opp. Pressekonferansen må gå sin gang. Ja, men noen må hente ham i hvert fall. Unnskyld, men Kilferien er i ferd med å legge til nå. Og det var på tide, takk skal vi ha. Toril, kan ikke du ta en drosje da ned på kaien? Så kjører dere direkte opp derfra. Han kom med egen bil. Hvordan ser han ut? Bra. Ta en titt på omslaget. Morgen så lenge. Hva skal du si til de andre? Det er der pressekonferansen er. Jeg gleder meg virkelig til å se Kåre Bekkelund etter alle disse årene. Står det bra til med ham? Ja, det virker sånn. Du er kanskje sekretæren hans? Nei, jeg er faktisk universitetslektor. Åja. Her i Oslo? Nei, i Tromsø. Jeg må sige, de virkelig glæder mig, at de har fået en kapacitet som professor Marco heroppe. Ja, han ligger kanskje nærmere deres felt. Birkelund, kan du stille opp ditt intervju med meg om et par minutter siden? Ok, jeg kommer. Kommunikationssociologi burde vel være noe der angikk oss alle. Videnskapen om hvordan vi taler sammen, hvordan informasjon formidles. Merk deg mine ord.
Om få år vil det være en dominerende disciplin inden for samfundsvidenskaben. Svært så begejstret, det er det. I burde være endnu mere begejstret. En landsmand af dem. Roland Marco? Ja, far var faktisk glassblåser på Hadernverk. Født i Venezia og vokste op i bestefars glassmakeri. Det stod en Marco på det lille verksted i over 300 år. Hvorfor akkurat Norge? Min norske mor var så vakker. Og hun ville ikke slå seg til i Italien. Så du er faktisk fra Hadeland, du også? Jeg er nok gjerne bare fra Hadeland. Jeg dro til Italia like etter Archen og siden var hjemme der. Og foreldrene dine, var de? Min mor døde for flere år siden, og ja, far hadde liksom ikke noe å flytte tilbake til, så han ble her. Eklund, da skulle det vel begynne å nærme seg, tenker jeg, og det er jo et stort og viktig tema og mye å snakke om, men jeg tror jeg starter likevel med spørsmål om symbolpåvirkningen igjen. Er det klart da, eller? Så jeg må bare justere bittelite grann på posisjonen hans, sånn som du kan flytte deg. Ja. Ok, kan vi få det litt stille her da, før opptaket? Kan ikke dere være litt stille, bare gå og sette dere, for vi skal ha sånn laksom opptak her? Ok, klart til opptak. Kjør lyd. Vi går. Kamera. Litt nærmere. Går. Intervju Birkelund første. Påvirkning ved hjelp av symboler, hva er det egentlig som ligger i denne titlen, professor Birkelund? Vi er vant til å regne med at vi utsettes for påvirkninger av forskjellige art. Det kan være beslutninger, økonomisk press, fysisk makt, løfter og trusler. Men vi påvirkes også av symboler, trafikkskilt, varemerker, og ikke å forglemme de religiøse symboler. Dette seminaret vil se på og undersøke hvilken effekt påvirkning av symboler har hatt og har på mennesker. Ved siden av professor Kåre Birkelund er det norsk-italieneren professor Roland Marco det knytter seg størst interesse til under dette seminaret. Han søker å påvise at solen er selve grunnsymbolet gjennom tidene, men han så tvil om det er solen slik vi kjenner den. Ja, et av de symbolene som har interessert meg mest er solen. Ikke noe annet objekt har spilt en slik rolle for menneskenes forestillingsverden. Derfor har vi til alle tider og i alle kulturer omgitt oss med solsymboler. I det gamle Egypt var solen alt livs opphav. Og beskytter. Og her i Norden kan vi for eksempel se på den praktfulle danske solvognen. For ikke å snakke om alle helleristningene her i Norge. Solsymboler forfølger oss faktisk gjennom hele historien. Jeg tenker bare på helgenglorien på de gamle maleriene. Og her har jeg for eksempel et eksempel fra min egen familie. Et solsymbol som etter familietradisjonen skal bli bære en vakt i nedgang. Jeg fikk den av min far på myndighetsdagen. Han fikk den av sin far. Vi kommer tilbake til... Jeg har oppspåret en av de forsvunne ringerne. Han som bærer dem heter Marco. Roland Marco. Sosiolog. Just nu tillfälligtvis i Oslo. Sätt igång. Gör det som måste göras. Den ring på fjernsyn, Roland. Den ring betyr motgang, den betyr ulykke, den betyr sykdom, den betyr død. En datamaskine kan sættes sammen af byggeklodser som denne. Det er ganske små silikonebrikker. Ikke større end en millimeter. En sådan byggeklods kaldes en mikroprocessor, eller en chip. Dette, selve symbolet på moderne teknologi, laves, tro det eller ej, nærmest i hånd. Der er ikke nok, der ved, at en mikroprocessor laves omtrent som et grafisk blad. Først tegnes mønstret i stort format, så nedfotograferes det og indkopieres på silikonebrikkerne. Og det diskuteres i dag, om ikke sådan mønstre, må siges at være udtryk for åndsarbejde på linje med billedende kunst. Og det er tankevækkende.
Det som er selve symbolet på moderne teknologi, er i virkeligheten et åndsverk. Og så har jeg gleden av å gi ordet til en annen av aftenens foredragsholdere. Den norskættede professor Roland Marco. En av æresgjestene våre, en annen av våre æresgjester. Han vil ta for seg solen som symbol fra førhistorisk tid og frem til i dag. Vær så god, herr Marco. Rom 409. Ni har ungefär en timme på er. Slik ser vi altså hvorledes solsymbolene faktisk dominerer hverdagen vår. Men er det så sikkert at disse symbolene opprinnelig representerte solen? Kan det være noe annet? Vi er i så fall ikke alene om å misforstå dem, for i tusener av år har de vært betraktet som klare solsymboler. Men la oss nå forsøke å gå tilbake til begynnelsen. Og begynnelsen finner vi ca. 3000 år før vår tidsregning i Sumer, den gamle kulturbyen i nærheten av våre dagers Bagdad. Her ble noen av verdens eldste tekster oppdaget, leirtavler med kileskrift. Og på dem kan vi blant annet lese beretningen om et stort lys som viste seg på himmelen. Lyset ble betraktet som en guddom, den som bringer kultur og sivilisasjon til menneskene. Men dette guddommelige lyset, hvor kom det fra? Tavlene peker ut stjernebildet Vela. Men for våre øyne inneholder det bare små og forholdsvis svake stjerner. Det var først radioastronomien som oppdaget sammenhengen. Der vi finner Vela i dag, flammet en gang en supernova opp. En eksploderende stjerne som satte hele sydhimmelen i brand. I dag har vi altså bare igjen et blekt minne om dette lyset, i det astrologiske tegnet vannmannen, og kanskje i solsymboler. Dette er innskriften på Tutankhamons sarkofag, hersker over sydens stjerne. Og sydens stjerne, altså Vela, er her representert av et tre, livets tre. Et gjensyn av lyset over Sumer finner vi også i Jobbs bok, 9. kapittel, 9. vers. Han, det vil si Gud, han som har skapt bjørnen, Orion og syvstjernen og sydens stjernekammer. Og ordene sydens stjernekammer fant vi ingen forklaring på, før radioastronomene oppdaget at stjernen Vela en gang hadde eksplodert. Som tidenes første kjempemessige fyrverkeri. Et universets fyrverkeri som hadde satt spor etter seg, ja, faktisk er uløselig knyttet til opprinnelsen av den menneskelige sivilisasjonen. Ja, takk for oppmerksomheten. Thank you.
fremdeles stjernene. Beta X hadde planeter, og det var liv på disse planetene. Da stjernene eksploderte, så måtte jo planetene bokstavlig talt ha fordampet, og alle levende vesene ville... Hvis de da ikke var kommet så langt at de klarte å unnskylde. I så fall ville det vært et mektig syn. Ja, men en hel flåte av kjempemessig romskip. Noahs ark i større målestokk enn man kan fatte. Ønskes en appetit for maten? Martini, please. Prøver du å sitte og vifte med den ringen hele tiden? Det er noe min måte å snakke på. Du vet godt hva jeg mener. Far, ikke begynne med de akkurat. Er det noe spesielt med ringen din? Den er gammel. Papir? Mm-hmm. Antagelig fra 1600-tallet. Den går i arm fra far til sønn. Og så fortelles det litt av hvert om. Du er vitenskapsmann, og du tror snart ikke på noen ting lenger. Men historien er samme. Jeg er en gammel mann, og jeg vet hva jeg snakker om. Jeg vet at det er galt å vise ringen til andre. Ringen skal gjemmes, ikke bæres. Hva er vitsen med den da? Ringen er slektens skjebne. Hvis du viser den til andre, kan det bety ulykke for dere alle sammen. Og du ikke bare lærer noen å logre med far, til og med på fjernsyn. Takk. Ja, skål. Far, du vet godt at jeg ikke tror på disse historiene. Ja, men du kunne i alle fall gjemme den for min skyld. Jeg husker da min gamle far lå for døden. Så var det eneste han ville snakke med meg om. Bare om din ring. Ja, jeg vet det, far. Ringen har en forbannelse. Den dreper. Usynlig. Uten spor. Men hvorfor beholder dere den da, hvis den er så farlig? Ringen er Marco-slektens skjebne, vår fortid og hele vår fremtid. Det er alt jeg vet. Og nå venter du at demoner skal hjemsøke oss, og vampyrer suger oss tomme for livskraft. Jeg vet hva jeg vet. Vi har kollat upp Rola Marcos släkt. På kvinnosidan, inget av intresse. På manssidan stammar släkten från en gammal glasblåsarfamilj. Firman bildades 1732. 1732? Ja. 15 år innan de fyra ringarna blev borta. Vet han vem vi är? Inte än. Fullständigt bortglömd är vi nog inte. Han är i blodet. Jag
Varsågod. Takk. Skal det være vekking? Nei, takk. Nei, takk. Ikke på meg heller. Håper som er. Må jeg takke for aftens foredrag. Det var meget interessant. Hva skal du ha? Ja, jeg beklager at jeg ikke fikk høre hele ditt innlegg, men ja, jeg skulle møte min far. Vil de ikke sidde ned i et lille glass? Ja, jeg vet ikke. Jeg ser min far så sjelden, så... Åh, oh, jeg forstår. Ja. Vi ses jo i morgen. Ja, visst. Ja, ja god natt. Kom ned. Skal gi meg nøklene med en gang, jeg. Jeg tror jeg går og legger meg likevel. Du er sikker på at du ikke har lyst på en liten godnattdrink, da? Ja, det overlater jeg til dere unge. Ja, min far. Som du vil. Nei, skal jeg ta den her? Ja. Jeg kommer snart. Natta. God natt, da. God natt, da. Da ses vi ved frokosten i morgen. Jeg synes du skulle føie han, ja. Overtro. Kan du ikke la være å bruke ringen disse få dagene, da, i hvert fall? Hvorfor det? Bare for å glede han, ikke for noe annet. All right. Jeg skal ta den, da. Flink gutt. Så flink at jeg til og med behersker mitt sydlandske temperament og går rolig til mitt eget værelse. God natt. Frøken Bø. God natt. Og takk for i dag. Thank you.
stadig får unnskyld i bryderiet så sent på kvelden. Langt ifra, det er derfor vi er her. Dessuten anbefaler vi alltid at smykker og verdisaker låses inn. Takk likevel. God natt. God natt. Kom igjen. Sover du? Det meg, far. Det var en svært eleven her. Ja, jeg visst låst ute. De kunne ikke være så snill å varsle portieren. Ja, han på vei. Takk. Det kona? Nei, det min far. Jeg skjønner bare ikke hvorfor han låst. Jo, eldre mennesker ofte engstelige. Han kan ha et godt sovehjerte. Ja, takk skal du ha. Det min far, han har vist låst meg ute. Han har ikke bare tatt seg en tur, da. Står i på innsiden, men. Nei, det er selvfølgelig alt for tydelig å si noe som helst. Men det virker nesten som om all livskraft formelig er sugt ut av ham. Uten at jeg riktig vet hva jeg mener med det. Ja, det er ikke noen tegn til lyttere vold. Nei. Bare vent på obduksjonen, takk skal du ha. Ja, mer er det vel ikke vi kan få gjort her i kveld. Men døren var jo låst. Alt har nok sin naturlige forklaring. Kan jeg gå tilbake til resepsjonen? Ja, gjør det. Og om du vil være behjelp med å skaffe herr Marco et nytt værelse. Ja, vi snakkes nærmere i morgen. Vi får et nytt værelse, for dette må som sagt plomberes for sikkerhets skyld. Roland, jeg hørte
Var det hjertet? Jeg vet ikke. Skal jeg hente noe til deg? Nei, jeg tar bare litt te fra deg, ja. Overtro? Ja, overtro. Og tilfeldigheter. Men han døde. Og nøyaktig slik han forutså. Hvis det er den såkalte forbannelsen du tenker på, så var det jo deg den skulle ha rammet. Av mitt rom. Du har vel ikke begynt å tro på forbannelsen du også? Jeg fikk ringen av min far da jeg fylte 21 år. Og jeg er vel blitt litt smittet av familielegenden, jeg også. Men i går så sa du... Jeg tror vel ikke på forbannelsen akkurat. Men jeg tror at symbolet på ringen kan være en slags tegn. Solsymbol. Hva skal det ellers være? Se på det du har rundt halsen, for eksempel. Kunne ikke det være et solsymbol? Det er pent, ikke sant? Mm-hmm. Har du hatt det lenge? Stanley, tror jeg. Men varför skulle vi ta den chansen? Roland Marco kan bli farlig för oss. Han är ju inte bara vetenskapsman. Han har fantasi också. Det är just det han har, Sanders. Det är ju därför han är så värdefull. Du glömmer att vi också letar efter det som vi vet måste finnas här. Någonstans här. Den letningen trodde jag vi hade slutat med för länge sedan. Aldrig. Men Roland letar ju inte efter det. Han kanske är ute efter oss. Ja, det ena kan väl föra till det andra. Och oss är det ingen risk för. Är du så säker på det? Glöm inte, nu får vi ett öga till på honom. Vi behöver ändå inte låtsas att hon är min dotter. Hon är din dotter. Hon heter Camilla. Hon har studerat 3 år vid konservatoriet i Berlin. Flöjt och klarinett. Nu har hon kommit hem. Hon ser sig om ett rätt jobb. Till exempel vid Ringve i Trondheim.
tror hun verkligen på det? Det vet hon. Och det kan väl inte vara så svårt för dig att få grannar och bekanta till att svilja den historien? Nej, det är ju klart. Vi har ju alltid sett till att ha ryggen fri. Och så talar vi ju svenska bägge två. Då är vi överens då. Ja, vi har gjort alle de undersøkelser som er nødvendige, og ja, mer er det ikke vi kan gjøre. Og den sammenhengen jeg var inne på? Ja, den foreløpige obduksjonsrapporten viser at deres far døde en naturlig død. Naturlig? Ja, vi har ingen grunn til å tro at hjertelammelsen ikke hadde en naturlig forklaring. Og dette med det knuste speilet, det var noe som skjedde etterpå. Ja. Dette med det hemmelige selskapet. Jeg har aldri påstått at det finnes hemmelige selskaper. Jeg har jo bare prøvd å forklare noe av familiebakgrunnen. Ja, fra vår side er saken avsluttet, og de kan reise når de vil. Takk skal du ha, men jeg kommer nok til å bli her en stund til. Ja, har de familie her? Nei, ikke nå lenger. Men som du sikkert har forstått, så er jeg svært interessert i tradisjonene rundt denne ringen. Tidligere har det bare hatt en slags kuriøs interesse, men nå, etter at far døde slik han gjorde, så, ja, så er det blitt viktig. Og, ja, jeg vet ikke, mer personlig på en måte. Ja, så de tror at deres fars død har noe med denne overtroen å gjøre? Det finnes ofte en kjerne av sannhet i de merkeligste historier. Han var ganske forbannet. Han sa, ja, selv om den der mannen deres ikke kan norsk, så må han i hvert fall kunne de internasjonale trafikkskiltene for stopp forbudt. Nei, beklager det. Nei, det er greit. Hva sa Stenersen da? Saken ble innlagt. Nei. Jo, han tror ikke på at det er noen sammenheng. Men det tror du? Nei, jeg har jo ikke bevis for noe som helst. Og du vet hvor forsiktig man bør være med rene arbeidshypoteser. Å, kom med det nå. Siden jeg begynte å interessere meg for solsymboler, og denne ringen er et solsymbol, så har det slått meg hvor ofte nettopp denne utformingen dukker opp. Og på helt spesielle steder. Som for eksempel? For eksempel i kretsen rundt fyrster og kardinaler. Nå er det gjennomgående trekk i mange hemmelige selskaper at man prøvde å utplassere sine folk der de hadde største flyvelse. Du mener altså at symbolet på ringen din kan være knyttet til et helt spesielt hemmelig selskap? Ja, hvorfor ikke? Det virker som du har forgreninger over hele verden. Jeg har til og med funnet spor av det med det danske hoff i kretsen rundt Griffenfeldt. Griffenfeldt? Men han døde jo i Norge, han. Ser jeg utenfor Ubi om en time, da. Skal vi se, det blir 1275. Ja. Skal du reise opp? Hei, Toril. Hei. Ja, du vet, jeg vil bli litt for gammel til å tøye en kongress, og jeg må faktisk innrømme at jeg har begynt å lengte efter min egen selv.
Du får ha takk for denne gangen, da. Så ses vi vel i Bergen før eller senere? Ja. Det var sørgelig med denne gjesten vår. Hvordan går det forresten med ham? Ja, han tar det tungt. Går nok bedre enn han bare får det hele litt på avstand. Det er jo nettopp det han ikke vil. Kan jeg få nøkkelen til rom 316? Så. La du merke til ringen hans? Den med det merkelige symbolet? Ja, han fortalte meg at ifølge en gammel familietradisjon var den symbolet på et hemmelig selskap, nøkkelen til en sammensvergelse på 1700-tallet, sa han. Han har funnet lignende symboler tidligere, men da var de skjult. Flettet inn i andre mønstre. Det høres da ut som en uskyldig form for galskap. Jo, for så vidt, men han tror på det. Han mener at hele Europa har vært infiltrert av disse mystiske symbolbærerne. Med unntagelse av Norge, håper jeg. Hva vet du om Griffenfeldt? Griffenfeldt? Ja, var det ikke han som satt på Munkholmen da? Mm. Eller gikk? Det var han som gikk rundt og rundt Stenbord i Selling hele tiden. Han var rådgiver for to konger. Den mest innflytelsesrike mann ved det danske hoffet i midten av 1600-tallet. Akkurat før han falt i unåde. Og det tror Roland skyldtes at han la seg ut med det hemmelige selskapet. Jaså. Du er bekymret for Roland, Marco, skjønner jeg. Ja, det er nok bare en form for avreagering. Men man kan aldri vite. Herr Birkelund, drosjen der som er kommet på. Takk skal du ha. Du får holde et øye med ham. Adjø så lenge, Toril. Adjø. Kan jeg få 512? Beklager at vi ikke tidligere... Stryk det. Vi beklager at vi først nå har kunnet se... Mark? Ja? Det gjelder det som hendte på hotellet. Ja. Jeg har tenkt litt mer på det. Jeg har fått skiftet speil på det rommet til Marco, 409. Det er hvor speilet gikk i stykker. Ja vel. Kan være at det ikke betyr noe, men det ble altså skiftet et speil tidligere også. På samme rommet? Det vet jeg ikke. Men det var ingen på hotellet som hadde bedt om at det skulle komme noen heller. Jeg hadde vakt og tenkte ikke noe særlig over det. Det var to karer som sa at de bare skulle skifte et speil. Når var dette? Tidligere på kvelden. Lenge før speilet ble knust. Det kan ha sin naturlige forklaring. Men vi er altså sikre på at ingen på hotellet hadde bedt om å komme. Og jeg la tilfeldigvis merke til firmanavnet på bilen deres. Glass og speil AS, sto det. Og i dag forsøkte jeg å ringe. Ja. Finns ikke noe sånt firma i hele byen. Kan inte du sticka iväg och köpa två pizza? Det dröjer nog en tag innan de kommer tillbaka. Okej. Här är böckerna du beställde, professor Marco. Ja. Jag fann dessvärre inte alla samman, men... Ja, men dagboken till Griffenfeldt på Mokommen fann jag väl. Jag är rädd att den är bland dem som... Ja, vi får pröva att se till en gång till, för jag menar alla dessa andra böckerna kan jag få bok som helst. København, Stockholm, men akkurat dagboken er det bare dere som har. Det kan ta litt tid. Ja, jeg går og tar en kopp kaffe, så får de prøve å ha den her når jeg kommer tilbake. Nå er jeg i hvert fall varm. Smaken er det sikkert sånn som så med. Jag är verkligen ledsen. Det var inte meningen. Vad var det att jag blev så överraskad när jag kände igen det? Från föredraget igår. Varsågod.
Du er vel, Carla Marco? Ja. Så du bare hørte på? Jeg tycker det fascinerar med alla de där symbolerna jag talar om. Ja, vi har ju symboler runt omkring oss hela tiden. Ska vi... Så du arbetar kanske också med sociologi? Musik. Jaha. Det är tecken och symboler också på sätt och vis. På en måte. Ja. Fast det är klart. Arbetar. Det kan man inte säga att jag gör. Inte än. Jag har just kommit från Berlin. Jaha. Jag letar efter ett jobb nu. Min far. Mm. Han bor i Trondheim. Men är det inte lättare att få jobb här i Oslo? Jo, det är klart, men det skulle passa mig väldigt fint och den utbildningen som jag har om jag kunde få ett jobb som assistent på Ringve till exempel. Men det är klart det är ju många... Ringve, vad är det för? Jag glömmer bort att vi är italienare. Är det för att du pratar så bra norska? Ringve är ett musikhistoriskt museum i Trondheim. Ja. Det hörs intressant ut det. Jag får faktiskt mer och mer lyst att resa till den byn. Jag själv sitter och läser en bok om Munkholmen akkurat nu. Ja, det ligger ju utifrån. Ja, utifrån. Ja, det minner mig förresten om att jag må tillbaka till bøkene mine. Det var hyggelig å hilse på deg. Vi ses kanskje, hvis jeg reiser til Trondheim. Ja, visst. Om jeg reiser til Trondheim. Du, ja? Får jeg låne i planen? Ja. Jeg tenkte jeg kunne i alle fall skrive opp adressen. Ja. Camilla. Vi ses. Ja, du har vel ikke glemt avtalen med fjernsynet? Ja, unnskyld meg, det tok bare sånn evinnelig tid å få tak i alt det jeg trengte. Der har vi dem. Jeg må inn i motellet og hente diktafonen. Tror det blir vanskelig å ta notater under avspillingen der oppe. Du er klar over at vi skulle vært der nå? Ja, jeg er klar over det. Men jeg må reise til Trondheim like etterpå. Jeg må ha med bagasje også. Ja. Vi behöver inte följa efter dem nu, va? Ja, jag menar, så länge som hon är med så vet ni var de är i alla fall. Uppfattat. Vi hänger på. Ja, vi ser dem inte nu, så att ni får ge oss en position. Okej, tack.
ursäkta, jag ska fixa nu. Nej, det är inte att bry sig om det. Det är inga problem. Det är ju branschen. Det får heller vara, jag har liten tid och jag tränger bil. Det tar bara ett ögonblick. $512. Hva som skjedde med bilen? Det er bare speilet på venstre side, bagatell. Jeg venter her, herr Olav. Fint. De sa at den ikke eksisterte. Just hva var det som ikke han da? Aner ikke. Hva er det? Speilet. Han skiftet det likevel. Men hvis ikke politifullmektig Stenersen er inne, så kan jeg vel få privatnummeret hans. Jeg har jo sagt at det er viktig. Og jeg må ha opp igjen da. Vi må ha opp igjen da, Anne vil ha ned. Alle ben ut. Vi skal lande der. Du vet, denne benen når den står på bakken, eller på månen, eller sånn. Og når den kjører, så må den ta en benhakk som flyene har hjul, vet du, som de tar inn når de kjører i luften. Sånn, nå står den fint, hva? Har du ikke fått hår enda? Stenersen, vær så god. Ja, et øyeblikk. Men jeg tror han er svært opptatt nå. Trukker jeg? Det er til deg. Hallo? Stenersen? Ja, jeg beklager at jeg forstyrrer, men nå har de vært her igjen. Hva? Vær litt stille da, jeg hører på mannens siden. Glassmesterne. De fra Glass og Speil AS. Jeg husker ikke at jeg var oppe hos dem i dag. Ja. Ta opp den! Ja, de parkerte like utenfor. Ja, men jeg er sikker, jeg noterte jo til og med nummeret. Hva er nummeret? Hva? Ja, men hysj! Hva? Kan de være snill og gjenta det? Ja? Pappa! Ja, vent. En gang til. Er det dansk program? Ja, Griffenfeldt var nok mer dansk enn norsk. I Norge gjorde han stort sett ikke annet enn å sitte i fengsel. Har du fått sendt ut den etterlysningen? Hele apparatet er i gang igjen. Vet ikke hvem som eier bilen enda. Det er et firma som heter Glass og Speil. Det finnes ikke noe sånt firma. Nei, jeg undersøkte alle registrene. Det står ikke oppført noen sted. Det er ikke her fra byen. Det er Trondheims firma. Og her til Trondheim kom Griffenfeldt for nøjagtigt 300 år siden i 1680. Han havde bag kongens ryg haft forbindelse med både Sverige og Frankrig, hvad det førte til, at han blev anklaget for landsforræderi og majestætsfornærmelse. I 1676 blev han dømt til døden, men på selve retterstedet blev straffen ændret til livsvarigt fængsel.
og det meste av straffen avsonede han her på Munkholmen, den lille festningsø, lige udenfor Trondheim. Ettersøkt varebil observert i kirkeveien retning Ullevål sykehus, vi følger etter. Politiet er etter oss. Men vi har ikke råd til å ta noen sjanser. Raskeste vei til garasjen. Jeg kaller opp og begynner å holde seg klar. Vi prøver å avskjære den. Rekker vi det? Vi måste. Prøve en snabbe. Jeg har klart å bryte opp porten. Port 22, ut. Trondheim nådd. Transport vellykket. Undersøk garasjen grundig og finn ut den som eier den. Altså cellen, hvor Griffenfeldt sad i næsten 20 år. Mere præcist fra 1680 til 1698. Et hvert barn ved jo, hvordan han i sin store ensomhed vandrede hvileløst rundt og rundt om stenbordet, der var det eneste ordentlige møbel i cellen. Det her er i øvrigt det eneste, der er tilbage af den oprindelige celle, men byggede nemlig senere et krudttårn, der optog en del af pladsen. Griffenfeldts stenbord har formentlig stået her. Og så er det, at overleveringen fortæller, at fangen kørte med tommelfingeren rundt langs med bordpladen, sådan at der i løbet af årene dannede sig en dyb fure i bordpladen. Ja, vi kalder det en overlevering, et savn, og det var det også indtil for ganske nylig. For et halvt år siden fandt amatørdykkere nemlig brudstykker af en stenplade uden for Munkholmen. Da pladen blev rekonstrueret, fandt man ud af, at den må have været Griffenfeldts bordplade, og furen langs kanten er også fuldstændig tydelig. Mønstre på bord. Tror du dette også er en tilfellighet? Vi
vet att ni måste vara försiktiga. Hur kunde ni överhuvudtaget vara så klumpiga så att ni fick polisen efter det? Vi gjorde bara det vi fick order om, ingenting annat. Allt gick som det skulle. Trodde ni igen? En glas och spegel, Sanders, god afton. Jaså, ja. Jaha. Ja, ja, vi har måten. Mm. Ja, vi kommer. Mm, tack för det. Tack, tack. Hon har brudit sig in fönstervägen på tv-film AB Gångens gata 64. Se till att få det fixat, va? Jag förstår fortfarande inte vad det var som gick snett. Det är självklart inte säkert att det var oss de var ute efter. Ja, det där var väl min teori, va? Nu är det under alla omständigheter för sent. Har de inte haft några misstankar förut så har de det i alla fall nu. Allt de finner är ju en tom garage. Vi kommer inte att tro att de har sett synlig. De har i alla fall sett bilnumret. Ja, takk for visningen. Skal det programmet sendes i Norge? Det er ikke avgjort, tror jeg. Men det vet du mer om i programavdelingen. Ja, takk igjen. Ja, hva synes du? Ja, ja. Alle spor fører til Trondheim. Men må du reise allerede nå? Ja, jeg liker best å kjøre om natten, og hvis jeg kommer og går i nå, så kan jeg være der i morgen tidlig. Skal jeg hjelpe deg? Ja, ja, gjerne det. Da gjør jeg ferdig referat i morgen, og så kommer jeg etterpå fredag. Jeg behøver ikke være i Tromsø før mandag. Fint. Kan du skaffe deg en drosje? Ja, men jeg kan jo godt kjøre, jeg tror det. Nei, det er ikke nødvendig det. Ja, der. Bare hold deg våken på veien oppover, du. Vi ses. Ses. Ja, stopper det. Du har fått en telefon fra Oslo, en fullmektig Stenersen. Han ber å sjekke Trondheimsfirma. I etasjen over butikken. Det heter Glass og Speil og like i Sarkassa. Det gjelder vist en av varebilene deres som er på oppdrag i Oslo. Jag trodde inte att du skulle komma förrän imorgon.
Men jeg tok falsk flyg. Det känns skönt att få det hemma igen. Det funkar. Morgen. Morgen. Mitt navn Roland Marco, og jeg har bestilt et værelse fra dag tidlig. Ja, det skal vi straks finne ut. Jo, det riktig. Men vi får det ikke ferdig før klokken 12 i dag. Nå. Klokka 7:30. Her Dagsnytt redaksjonen. T-banebråk i Oslo i går kveld. Flere ungdommer arrestert. Statens oljeinntekter for 1982 lavere enn tidligere antatt. Det mistanke om drap etter at eldre mann funnet død på hotellrom I Oslo. En ubåt oppdaget I den svenske sjøen. Hei. Hva for eksempel? Hva? Står til? Jeg sover hele natt. Så det viktig å ta det med ro dagen etterpå, vet du. To betjenter ser at en bil kjører inn I en garasje. Og like etterpå, så den ikke der. Hvilken garasje du snakker om? Det nok med det. Samtidig som du forfølger den bilen her I Oslo, så står den og brenner opp I Trondheim. Vrien sak, det der. Hvor mye? 10 kroner. Ja, god morgen. Mitt navn Roland Marco. Det var jeg som ringte fra Oslo. Roland Marco? Ja. Ja, jeg så det med fjernsynet. Ja. Ja. Jeg har da forsøkt å finne frem det jeg har av Griffenfeld. Ja, det fint. Det kanskje ikke så meget, men for seg selv. Den dagboken du snakket om. Ja. Av Griffenfeld på Munkholmen. Mm-hmm. Fant de den? Ja, den hadde de på universitetsbiblioteket. Jeg fikk en fotokopi. Ja, for jeg fant noen stikk her av kommandanten. Mm. Griffenfeld. Der, ja. Ja. Det kunne rart vi ikke har flere. Griffenfeld fikk jo bo inne I selve byen. Det siste året før han døde. Hva det for? Griffenfeld var svært glad I barn. En av de ertet ham ofte.
Det sies at han hadde en uvanlig klar sangstemme, like til det siste. Han lærte barna nye sanger, fortelles det. Si meg, har de noe imot at jeg tar med alt dette til hotellet? Ja, bare sånn til i morgen, for å kunne gå gjennom det i ro og mak. Nei, selvfølgelig ikke. Det er bare en fornøyelse. Jeg skal bare putte det i en konvolutt, så. Se så. Takk skal du ha. Takk, takk. Ja, kvittere. Ja, ja visst. Ja, takk for hjelpen da. Så langt. Å, kjære. Og velkommen igjen. Unnskyld, men de vet ikke hvem dette er. De er en ung pike fra en av Trondheims beste familier i det forrige århundre. Vet de, dette, det er faktisk et av de eldste fotografiene her fra byen. Det fantes da pene piker den gangen også. De er sikre på at det er ekte, ja. Ja, jeg mener at, at det ikke er laget gammelt, sånn rent fototeknisk, altså. Selvfølgelig er det ekte. Hvorfor spør de om det? Nei, jeg vet ikke. Det var det bare noe. Jeg fikk det plutselig for meg at jeg hadde sett denne piken tidligere. Kan jeg få prøve de andre også? Jeg tar den her. Ja. Hallo, det er Birkelund. Kondolerer med din far. Takk. Hvordan fant du meg her? Jeg traff Toril. Hun er bekymret for deg. Nevnte Toril noe om teorien min? Ja. Nå ja, så du tror ikke noe på den du heller? Disse hemmelige selskapene dine, mener du? Hallo? Hallo, Roland Marco. Hallo. Ja, er du der, Roland? Jeg har nettopp funnet ut at Griffenfeldt var Ringberg. Tegnet på at han tilhørte et hemmelig selskap. Kanskje det er mulig at slike ringbærere tilhørte den indre kretsen i selskapet. Toppskiktet. Men du sier jo selv at solsymboler dukker opp i så mange sammenhenger. Jeg snakker om et helt spesielt solsymbol, Birkelund. Det samme som finnes på min egen ring. Ja vel. Ja, ta nå bare tradisjonen i min egen familie. Ringen måtte aldri vises. Hvis den ble båret, skulle symbolet alltid være skjult. Vende inn mot håndflaten. En forbannelse kom til å ramme den som brøt påbudet. Og om noen ble straffet, så måtte det vel nettopp være Griffenfeldt i enecellen på Mokholmen. Jeg ringte for å høre om du trenger hjelp. Jeg mener du var til så stor hjelp i å delta på seminariet. Ja, ja, takk skal du ha, men foreløpig greie meg fint. Jeg skal nok finne ut av det. Ja, ja, du vet vi er flere som tenker på deg. Ja. Som sagt, ja. Hvis det skulle være noe. Takk skal du ha.
Griefenfeld. Det var en dansk, senere utnevnt adelsmann, som bare i løpet av få år hadde avansert inn det politiske liv til å bli kongens nærmeste medarbeider. Og dessuten ble han mer og mer populær blant befolkningen, slik at den nye kongen, Kristian V, han så til slutt en fare i Griefenfeld. Og han ble senere sendt vekk til Munkholmen, hvor han satt i en celle videre oppe i tårnet i 18 år, fra årene 1680 til 98. Var fengselsoppholdet på Munkholmen resultatet av en indre strid i det hemmelige selskapet? Slike maktkamper var vanlige på den tiden. Det vet vi blant annet fra frimurerordens historie. Det vil i så fall forklare Griefenfelds desperate forsøk på å komme i kontakt med personer utenifra. Det forklarer også anstrengelsene med å gjengi selskapets symbol på stembordet. Likevel røper han ingenting direkte. Hvem er så signalene rettet mot? Svaret må bare være at Griefenfeld prøvde å nå sine allierte. Det vil si mindretallet. Opposisjonen. Lyktes han i dette? Det vil vi kanskje aldri få vite. Men signalene er her. Sporene kan følges, også i dag. Tror du ikke politiet der oppe kan klare seg uten det her? De har vel ikke noe med det som skjer her i Oslo. Og det her er skjedd. Hva er det som har skjedd? Nei, det jeg ikke vet. Det er derfor jeg må til Trondheim. Men alt har vel en naturlig forklaring? Speilet som plager meg. Hvorfor var det så forferdelig viktig å skifte speilet på bilen til Marco? Ja, det trenger vel ikke å bety noe? Nei. Selvfølgelig har det ikke noe å bety, men det er i hvert fall den detaljen som skurrer mest. Også her. Mm. Håper som du har noe imot det. Imot det, tvert om. Ja, jeg fikk det der jobbet på Ringve. Ja. Så jeg skal börja om 14 dagar. Men jeg tenkte jeg skulle gå dit redan nu idag. Vill du följa med? Ja, jeg vet ikke om jeg har tid. Nej, jeg förstår. Det var ikke sånn ment. Det enda spännande jag har att komma med är en barnträdgård med musikundervisning. Men det är väl inte det som intresserar dig mest. Jag ska tänka på det. Men hvis jag kommer så är det inte på grund av barnehagen. Ser själv. Allt är under kontroll. Nej. Jag är rädd för att vi håller på att förlora den kontrollen. Camilla anar inte att vi utnyttjar henne. Nej, hur skulle hon kunna det? Du flyttar omkring henne som en schackpjäs. Jurist. Du kan göra ett felaktigt drag. Det blir mitt ansvar, inte ditt. Det är jag som är ringbärare, inte du.
Jag behöver Roland Marco. Han har funnit spår som har undgått oss i flera hundra år. Griffenfeld är ett villospår. Både han och Nidarosdomen. Den saken avgör jag. Jag hör. Och lyder. Unnskyld, Melvik, men du har besøk fra Oslo. Hva da? Stenersen fra Oslo politikammer, han som ringte i natt om den varebilen som brant. Ja, det er han som tror på flyvende biler og glovrene, ja. Tror? Jeg tror ikke på noe som helst lenger. Ja, det var ikke alvorlig ment. Men han kan jo ikke ha vært to steder på en gang. Nei, det skjønner selv vi i Oslo. Men det er jo litt pussig da, at to betjenter forfølger en bil i Oslo mens den står her i Trondheim og brenner opp. Det må ha vært to biler. Falske skilter. Ja, hvorfor tilhørte begge glass og speil i sofa? Ja, det får du heller spørre eieren om. Ja, det er nettopp det jeg har tenkt å gjøre. Mellomtiden kan du prøve deg på den. Rekorden er 32 sekunder. Jeg tror vi driver et farligt spel. Det er ringbærerne som bestemmer. Platt. Som vi. De ser det hela på avstånd. Det är ju vi som är här. Roland Marco kan inte föra oss ett steg längre. Han kanske kan ge oss lite nya idéer. Det finns ju ingen andra ställen att leta på. Vi har finkammat Nidarosdomen och huset där Griffenfeld bodde. Men om det nu faktiskt finns en tunnel mellan Nidarosdomen och Munkholm. Prat. Då hade vi upptäckt den för länge sedan. Vi har i alla fall fått order om att göra ett nytt försök ikväll. Det är ju inte möjligt. Att han inte förstår att vi är lika intresserade av att finna det som han. Vem tror han att vi är egentligen? Det är han som bestämmer. Vi har kunder. Undskyld, men jag har hört ut i butiken att jag kunde finna ägaren här inne. Ja. Det är jag. Det er politibetjent Stenersen fra Oslo. Skulle gjerne tatt en litt nærmere titt på den bilen som brant. Ja, sånn, jeg har endelig kommet underfunn med at branden var anlagt. Og de kommer enda fra Oslo for den sakens skull. Kunne jeg få ta en titt? Ja, visst. Ja. Jeg skal låse opp. Kom. Gato. Jag hör och lyder. Det gäller vår vän Anders. Han litar inte längre på oss. Han gör väl så gott han kan. Det räcker inte. Rymdskeppet kanske befinner sig här i vår sektor. Den som inte förstår prioriteringen förstår heller inte vad som i själva verket håller sällskapet samman. Ja, vi har inte fått ordning på det hela ännu. Jag vill gärna veta tills försäkringsbolaget har taxerat skadorna. Känner du som hemma, bara gör vad ni ska. Jag finns borta på lagret om ni behöver mig.
Kan jeg hjelpe deg med noe? Ja, jeg ser etter en barnehave. Barnehave? Her på museet? Ja, det skulle vist være en musikalsk barnehave eller noe sånt da. Ja, det må være i fjøset det. Ja, i konsertsalen vår. Skal det på do, de do? Ja, sterkere. Skal det på do, de tar? Bare dem som røyker. Det prøver vi nå. Skal vi på? Den der den mest effektive antirøykekampanjen vi har vært med på der. Det skal ikke gjøre. Og så tar vi alle sammen til slutt og 70 ganger så kraftig som vi sang nå. Skal vi på? Det friste. Nå skal vi synge en helt annen sang. En sang som vi har fra en gammel fyr som heter Sniffenfelt, som dere kanskje har hørt om. Griffenfelt? Så, Griffenfelt. Ja. Og i hvert fall han der Sniffenfelt, han... Griffenfelt? Han satt i fengsel ut på Munkholmen i mange år. Og der ble Giraffenfjert ganske kjent etter hvert. Fordi... Neida. Han satt på Munkholmen! Han satt! Han grisenstjert, han satt på Munkholmen! Han. Og så hang han ut av fangehullet, for han satt nemlig i fengsel. Og så hang han ut av fangehullet fra tidlig om morgenen til sent på kveld. Og da sang han, hang han sånn, og så sang han. Ta den ring, og du skal vandre fra den ene til den andre. Ringen skjult, den vises ei. Nettopp nå var ringen hos meg. Vet dere det at vi har noen ringer liggende her, nå kan vi sende ut dem til dere, og så kan dere sende dem rundt mens dere syn kraftig. Det sånn der skal jeg leke der. Og så sender vi... Ta den ring, og du skal vandre fra den ene til den andre. Ringen skjult. Kjæringa bakker han varme og syng du også, ja. Kunne de undersøke om Roland Mark var inne? Han 4-14, vi skal se. Han ikke inne, jeg venter jeg også. De her, frøken Bø? Ja. Jeg forsøker å hjelpe Marco så godt jeg kan. Ja. Kan du trenger hjelp noen der i denne saken? Det er litt merkelig hvordan de omgir oss med speil hele tiden. Har du flere enn jeg? Er Marcos bil kjørbar fremdeles? Det är väl ingen idé att jag försöker hitta på något mer idag. Du kommer att pröva. Vad sägs om lite besök i Palmhaven? Vad är det för nå? Det är en restaurang. Oh ja.
Nei, dessverre, det går vist ikke. Ja, Toril har vært til stor hjelp, og hun skulle hit likevel. Ja, dere har vel ikke truffet hverandre? Nei, jeg tror ikke det. Hei, hei. Kan jeg være sammen med Toril? Ja, jeg tilhører jo ikke egentlig selskapet. Det er politiet til en Stenersen. Var det Sanders de sa det her? Mhm. De er ikke familie med glassmesteren. Ni mener glasspill? Ja. Visst, min far. Kjenner ni honom? Ja, bare flyktig. Ja, det er vel best at jeg går da. Hei du, Roland. Hei. Vi ses. Ja, vi ses. Hvilket speil var det som ble skiftet ut? Det til venstre. Det er vist ikke så helt ensomt her i Trondheim allikevel. Fraforhold er helt tilfellig. Er det noe vei med speilet? Jeg vet ikke, men jeg tror vi skal ta nærmere kikk på det. Ja. Det er lov. Ja, for all den studies. Vi er på 414 hvis du skal trenge oss. Be dem undersøke dette her nærmere. Ja. Ta den ned i jobb. Og så be dem sammenligne så fort som mulig. Her kan du se. På dette bærer han ringen. Ja. Og du kan tydelig se solsymbolet. Mm. Det er det eneste eksempelet jeg kjenner på at noen bærer ringen åpenlyst. Ja, bortsett fra meg selv. Er det ikke det som er så farlig da? Jo visst. Det var forbudt. Og Griffenfeldt ble jo dømt til døden. Men han ble ikke drept. Nei. Og grunnen må være at han visste noe som far ikke visste. Det må jo ha noe med ringen å gjøre på en eller annen slags måte. Det er så mange tilfeldigheter som binder denne saken sammen. Du, kjenner du den barnesangen Ta den ring? Hm? Ta den ring? Ja. Ja, jeg tror det. Hvordan, hvordan har du lært den? Ta den ring? Ja. Ta den ring og la den vandre. Du skjønner at Griffenfeldt skal ha sunget den. Men han sang den på en litt annen måte, for han sang slik. Ta den ring og du skal vandre. Kan ikke du fortsette på sånn som du har lært den? Ta den ring og la den vandre. Fra den ene til den andre. Ja. Ja. Ringen er skjult, den sees ei. Ringen er skjult, den vises ei. Nettopp nå var ringen hos deg. Nettopp nå var ringen hos meg. Hos meg. Det må være noe han prøvde å fortelle. Dette er 277. 42, dette er 277. Backspegeln er krossad, så nu har de ingen nytta av den. Inte vi heller. Men vi var ju tvungna. Det hade varit bättre att se till att Roland gick åt helvete. Det är redan ordnat. För nu är det jag som bestämmer. Jag tänkte genomföra kvällens operation vid domkyrkan mot alla mina invändningar. Vi ska genomföra det. Du ska också vara med. Speilet ditt som vi sendte til undersøkelse. Ja. Ikke tusen knass. Politibilen. Helt av seg selv.
er en sammenheng mellom denne ringen og speil. Du, kan du den barnesangen Ta den ring? Ta den ring? Ja, kan du den? Når jeg kan, så er det barneleker. Jeg har 4 bursdag der i år. Jo, da bare still man for låneringen din. Ja. Man, de som er med da, bare danner en ring. Ja. Og så har man alle sammen hendene bak på ryggen. Mm-hmm. Sånn. Og så forlån deg. Kom da. Jeg må ha deg ved siden av. Og så du også ta hendene bak på ryggen. Og så ligger det en. Ta hendene bak på ryggen skikkelig sammen. Så ligger det en i midten som skal prøve å finne en ring. Og da er en som har denne ringen som da går på utsiden. Mens man synger og legger den i de forskjellige hendene uten at den som er i midten ser det, ikke sant? Aha. Ta den ring og la den vandre fra den ene til den andre. Og så går man rundt sånn hele tiden. Helt til... Akkurat som den er levende. Kiler. Men bare når jeg holder hendene sammen. ...414. Får jeg tale med Roland Marco? Det blir. Roland Marco? Det kan vara det samma vem jag är. Bara gör det som jag säger. Det skulle säkert vara av ett visst intresse för dig att... ...vara i närheten av Nidaros domen ikväll. Det är aftonsång i Mariakapellet. Kanske munken med kåpan och hettan visar sig. Jeg har avtalt å møte Stenersen bak kirken. Vær forsiktig. Tunneln i Blingång. Vad i helvete har den då använts till? Kato! Det var inte helvete till det vi letar efter. Kato! Vi får inte bli så galna som vi tror på övernaturligheten. Bara för att... Roland Marco kan man ta några gamla böcker. Vi måste ut härifrån. Ses.
Till Munkholmen kommer man bara med båt. Håll käft! Ring bärare jättesvården och dubbelkäka det här. Så länge vi inte vet varför den här tunneln blev byggs. Petter. Jag har hela tiden sagt att det här inte har med saker att göra. Varken Nidar och Stommen eller Munkholmen tar oss ett steg närmare det vi är ute efter. Sällskapet tror tydligen inte att vi klarar det här jobbet. Håll käften! Ja. Ses! Så vi litt begge to. Du kom hit for min skyld.
Vi skal få tak i dem. Selv om det ikke er rare beskrivelsen dere kan gi av de tre mennene, så tror jeg ikke det skal by på særlige problemer å finne bilen. Myrdet. Nå ja, det vet vi vel egentlig ikke. Men dette andre offeret på bare noen få dager. Det er meg de er ute etter, hun bare kom i veien for dem. Det mest sannsynlige er vel at hun rett og slett mistet kontrollen. Se på dette. Et vanlig smykke eksploderer ikke bare sånn helt av seg selv. Vi får vente på legerapporten. Ja, du mener ikke at det var smykke som drepte henne? Ja, hvorfor ikke det? Det var jo speil det også. Nei. Nå må dere komme dere ned på jorda igjen begge to da. Bare fordi det er enkelte detaljer vi ikke kan forklare så på sparket. Enkelte detaljer? Ja, jeg er trett av å høre om hemmelige speil og mystiske selskaper. Nå er det på tide vi begynner å jobbe. Avdelingen måste läggas ner. Alla spår måste sopas bort. Vi har gjort så gott vi har kunnat. Vi lägger inte skulden på dig, Kato. Inte på Cecil heller. Vi vet vem som inte klarat sin del. Ett sista uppdrag innan ni blir förflyttade och röja honom ur vägen. Jag hör och lyder. Speil, Melvik. Men ikke be meg om å forklare det. Men alvorlig talt. Roland Marco var i nærheten under begge dødsfallene, ikke sant? Alberto Marco døde på hotellrommet hans, og Toril i bilen hans. Ja, hva med varebilen fra glass og speilet? Varebil? De har sannsynligvis to drap å etterforske. Ja, du kjenner ham jo nesten ikke. Hvor skal vi begynne? Er du noe forslag? Ja, faktisk. Jeg tar med av de tekniske rapportene, og du holder et øye med Roland. Holder øye med? Ja, så har vi en liten mulighet for at han røper seg. Stenersen. Takk. Nei, da ringer jeg hele siden. Ja, det er Roland Marco. Jeg ringer bare for å høre om det er noe beskjed til meg. Takk. Ja, de kunne kanskje lese den for meg.
meg der du så meg for 100 år siden. Står det ikke noe mer enn det? Är någon här? Far? Är det du, far? Lås dörren. Varför bad du mig komma hit? Varför var det så bråttom, far? Lås dörren. Men far! Nej, inga frågor. Bara gör som jag säger. På mig och gör precis som jag säger. Ja, far. Du ser skrinet som står på bordet. Ja. Gå bort till skrinet och öppna det. Ta av dig halsbandet. Nej! Gör som jag säger, Camilla. Lägg halsbandet i skrinet och slå igen locket. Vad som hänt? Ingenting. Att vara rädd för, Camilla. Bara du lyder och gör precis som jag säger. The situation in Norway is under control. The Trondheim division is being closed down. You have misjudged the situation. You have endangered
the security of the company. We must pull out in a hurry. My people are pulling out now. The only matter remaining is a small operation. You mean the assassination of Sanders? What about the police? All the crews are destroyed. 5 minutes ago, a fire broke out in the police laboratory. And I know where Sanders is hiding out. My people are on their way over there now. It is not good enough. This whole matter has been clumsily treated from the outset. It was naive of you to believe that an amateur like Roland Marco could solve a riddle that we've been trying to puzzle out for centuries. I did what I believed to be the best. Roland Marco could never help us find the ship. The case must be closed. All those implicated must be eliminated. Cato and Cecil, too. And Camilla. You must take charge yourself. This is a task for a ring bearer. When this case is closed, no trace must remain. What about Roland Marco? Kill him, and his ring should be forced to yield to our control. Någon? Vad tycker ni om min duktiga lilla dotter, Dr. Marco? Är du far till... Nej, det är jag inte. Men hon tror det. Ingenting är hennes fel. Hon handlar bara på order. Mina order. Vem är hon då? Jag tror du visste det. Hon är en av oss. Du har ju själv sett ett fotografi av henne. Det är vinduet. Men det är ju 100 år gammalt. Vi kan bli flera 100 år gamla. Camilla. Inte som ni. Inte som vanliga människor. Det är det. Ta av dig ringen. Varför det? Gör som jag säger! Själv måste jag vara försiktig. Men du kan gärna gå närmare. Det är ofarligt för dig som är ringbärare. Ja, det är riktigt. Ringen och spegeln kan göra dig till en av jordens mäktigaste... Vad är det du vill se mig? Svaren. Frågan. Och jag ska svara. Men hvis dere ikke er vanlige mennesker? Vi kommer fra en av planetene, rundt Vela X. Stjernen som eksploderte. Supernovan som ble til Gud hos sumererne. Og så flyktet dere hit til jorden? Nei, til jorden kom vi langt senere.
Vi fann et nytt hem i et annet stjernesystem. Hvorfor dro dere hit? Från början var det en vanlig vetenskaplig expedition. Vi ville undersöka om upptäckten av vår exploderande sol hade satt spår i andra kulturer på andra planeter. Och så fann dere de samme sporene som jeg har funnet. Ja, det gladde oss på ett sätt. Ja, det att uppleva de minnen som ännu levde. Här på jorden hade ju Vela X blivit en gud. Det gjorde ju oss på sätt och vis till Guds barn. När kom ni hit? 1542. Vi stannade i 200 år. Jag skjønner ikke. Huvudexpeditionen lämnade jorden 1750. Men ett av rymdskeppen med en liten grupp blev kvar. De påstod att de ville fortsätta studierna. Vi som lever idag i andra generationen. Och vi bryr oss inte så mycket om att studera. Vi är mer intresserade av de fördelar vi har av att behärska en oändligt mer avancerad teknologi än den ni människor har utvecklat. Med hjälp av ringarna kan vi styra världen. Denne ringen. Min egen familie. Er jeg også... Ja, visst. Ikke et menneske. Du har vårt blod i dina ådror. Men du är mera människa än velaner. Dina förfäder menar att det var omoraliskt att manipulera utvecklingen och använda människorna till vår fördel. De och andra med dem bröt gemenskapen med oss och tog människornas parti. Jag begynner att förstå. Fyra av våra gamla ledare, fyra ringbärare, bröt med sällskapet. Din farfars mor var en av dem. De gömde sig undan. Levde som människor. Fick barn med människor. De försökte glömma att de var något annat. Något mer. De begick till och med självmord för att inte bli onormalt gamla. Varför kunde inte de andra låta dem vara i fred? Vi kunde inte det. De svek oss. Och det var det värsta de kunde ha gjort. Utbrytarna stal rymdskeppet och gömde det. Men ingen vet var. Så vi hoppades att du kunde hjälpa oss. Du är den sista av utbrytarnas ringbärare. Jag förstår fortsatt inte vilken makt som ligger i den ringen. Tillräckligt med makt för att rädda mitt liv, hoppas jag. Allting. Det finns inga spår efter oss. Men Sanders har... Han är död. Allt annat i ordning. Ja. Bra. Då övertar jag. Thank you.
hitta oss. Vi måste bort härifrån. Vi kan inte bara löpa eller utan vet var vi skall. Ja, men de kommer hitta oss. Då har de inte vilka möjligheter de har. Och därför måste vi tänka oss om, Camilla. Deras ögon ser allt. Allt. Men du är inte ett av dem, eller väl? Jag tror inte det. Inte dem längre. Men du är inget människa. Jag kan bli. Jag behöver bara lite tid. Men du har varit 100 år allerede. Åh! Jag anar inte vilken makt ringbäraren har över oss. Vi är bara några slags marionetter. Jag hade inte begrepet det tidigare. Du måste förstå att det som skiljer oss från er andra, det är inte att vi är så mycket kloka eller intelligenta. Vi är bara mer avancerad teknologi. Förstår du? Yeah. Och du spör vad vi ska efterlysa honom för? Vittne på at det var en ulykke. Og hvorfor stakk han av, tror du? Du hørte jo selv, det var trusselen om et hemmelig selskap. Vi har et nytt mord å etterforske. Roland Marco er stukket av. Vår oppgave er å finne ham, ikke noe annet. Nei, jeg kan ikke fri meg fra tanken om at det kanskje ikke er fullt så enkelt. Internasjonal hemmelig organisasjon. Romskip. Jeg skjønner ikke hvordan det er mulig å miste et romskip. Derfor at det programmerer til at oppholde sin egen eksistens. Jeg mener datamaskinen ombord. Den är ju fortfarande i ringbärarnas tjänst. Men den vägrar att besvara varje fråga på var rymdskeppet befinner sig. Men varför jämte utbrytande skibet? Det kunde väl lika gärna ha ödelagt det? Jag vet inte. Det finns säkert många förklaringar. Ja, det kanske inte var så lätt när allt kom omkring och jag förstör den sista förbindelsen med deras verklighet. Resten av sällskapet må ha hatet dem. Ja, du hatet har de vänt mot dig nu. Jag förstår det. Och därför tror jag inte gå tillbaka till hotellet. Och jag tror heller inte att politiet kan hjälpa oss. Vi måste gömma oss. Försvinna. Långt bort, Roland. Men tror du att det är nytter? Ja, vi måste alla få tid att tänka. Jag så får fundera ut något, kom. Unnskyld, men er det ikke de som har Marco-saken? Jo. Hva kan jeg hjelpe dem med? Jeg er en venn. Ja, i hvert fall en bekjent av Roland Marco.
Og Toril Bø var en kollega av meg, en av mine tidligere studenter. Og de er kommet hit i forbindelse med Roland Marco-saken? Det var jo fryktelig det som hendte. Ja, med Toril Bø, og jeg tenkte... Ja? Ja, han mistet jo sin far også nylig, og det gikk svært inn på ham. Jeg tenkte han kanskje trengte noen å snakke med. Ja, vi kunne faktisk ha tenkt oss en prat med ham selv. Ja, han er vel ikke... Ikke han også? Han er stukket av. Som at du har gått helt over styr for ham. Vi har fått melding opp. Pare, vi etterlyser sett på jernbanen. Ja, dit så har vi den her om noen minutter. Nei, vi har nok ikke det. Vi har gitt ordre til at han ikke skal pågripes. Gitt ordre? Saken er også en Oslo-side. Nattoget går om 20 minutter, og jeg følger med. Hvis du har rett, så fører han oss til et spor i Oslo. Men jeg reiser ikke alene. Nei, det skal være sikkert at du ikke gjør. Bli med du også. Jeg? Det kjenner han jo ikke. Han med meg? Ja, kunne ikke jeg være til hjelp? Hvordan da, herr Lyklund? Jeg mener, han må jo ha det ganske vanskelig. Kanskje han trenger hjelp, og han kjenner meg. Roland Marco er da ikke noen forbryder. Ja, dette er en sak for politiet. Det er jo nettopp da man trenger sine venner. De har å holde dem unna. Det er nok best det, Birkelund. Jeg skjønner at de mener det godt, men... Dette er et fritt land. Hvem i all verden skulle hindre meg å ta tog til Oslo i kveld? På gjensyn. Som omspänner hela jorden. Och så längst upp alla de trådarna så sitter en spegel. Och in till detta nätverket är det bara ringbärarna som kan komma. Men... Ja, men egentligen så är det ju rymdskeppet. Ja, och inte ringbärarna som är spindeln i nätet. Jag menar, även om de kan röra sig fritt i det där nätet... Så det är inte de som kontrollerar det. Men hvis skibet blev tatt fra dem, alltså inte bara jämt, men ödelagt, så vill ju hela sällskapet bryta samman. Ja, men hur ska vi kunna förstöra det? Vi vet ju inte ens vad det är. Biljetterna, tack. Sjanser og Camilla. Ja, men vi vet jo ikke hvilke speil som er elektroniske. Veranere må ha spredt dem ut over hele kloden. Slik at ringbærerne kan komme i kontakt med romskibet i hvert fall. Hvor som helst. Og romskibet må vel
også fungerer som en slags opplysningssentral. Ja, fast han har alltid vegret at det er opplysninger som leder til at skeppet blir funnet. Før synes jeg det var rart at man kunne bruke en datamaskin uten å vite hvor den var. Men egentlig så er jo ikke det noe rarere enn å bruke telefonen uten å vite hvor sentralen ligger. Men på samme måte som med telefonen. Hvis man sprenger sentralen i luften, så virker ingen av apparatene. Just det. Utan central. Utan rymdskeppet. Då är ju ringarna bara ringar. Och speglarna bara speglar. Och vi vilaner, vi blir riktiga människor. Ser vem jag är. Jag ser. Och lyder. Misbrukte deg, Camilla. Manipulerte deg. Forsøkte å gjøre deg til marionette. Likevel klarte du å bryte ut. De har nok undervurdert deg. Jeg lurer på om jeg selv ville være sterk nok til å stå imot et slikt press. Camilla? Camilla, sover du?
Jeg går foran og kapper en drosje. Du får bare en sjanse til, Camilla. Grep ham nå. Jeg har ikke noen grunn til å svare på noe som helst. Og ringe da, Birkelund. Hvor har de den fra? Det å skyte på en jernbanestasjon er jo ikke akkurat noe som går så stille for seg. De er jo ikke noen hvem som helst. Hvis ikke de forklarer dem, hva skal vi da si til avisene? Ingenting. Kom, Camilla. Vi kunne levere den i Göteborg. Ikke så lenge de har den makten romskivet gir. Derfor må vi finne en måte å få ødelagt det på. Ja, men jeg forstår ikke at vi skal kunne finne det. Jeg mener, selskapet har jo letet forgjeves efter i flere hundre år. Vi skal ikke finne skivet. Vi skal bare uskadeliggjøre det. Hva mener du? Gi meg skrinet. Hvorfor det? Kom. Oppe i posisjon. Jeg programmert til ikke å svare på slike spørsmål. Hvorfor det? Jeg gjentar. Jeg har ikke anledning til å svare på spørsmål om skipets posisjon. Enn om jeg ba deg om å flytte deg. Forandre posisjon. Vil du presisere nærmere? Programmet mitt tillater ikke at jeg flytter meg til et annet sted på jorden. Skal jeg forstå det bokstavlig? En datamaskin kan alltid forstås bokstavlig. Jeg tror vi har funnet en utvei. Vi kan ikke fortsette sånn i timesvis. Da er det kanskje ikke noe imot at jeg går og stiller meg litt. Har du undersøkt vesken hans? Den er i orden. Den inneholder bare noen papirer og toalettsaker. Ja, du får følge ham. Birkelund? Birkelund?
Birkelund! You have betrayed us. You know what that means. You know the penalty. I hear and obey. Husker du bilen som ble forfulgt i Oslo, som like etterpå brant i Trondheim? Jeg har et forslag. Hva er det? Jeg foreslår at vi henlegger hele saken. Det er bare til et annet sted her på jorden du ikke har lov til å flytte skipet. Du har ingen programmerte sperrer mot å forlate jorden. Det har aldri vært aktuelt. Det er fullt mulig. Da måtte skip reise uten besetning og passasjerer. Alle broer ville være brent. Ingen ville lenger kunne vende tilbake til sin hjemplanet. Og de som ble igjen på jorden ville ikke lenger kunne bruke det? Naturligvis ikke. Og jeg, som ringbærer, kan gi en slik ordre? Enhver ringbærer kan be om det han vil. Da ber jeg deg forlate jorden. Nærmere spesifikasjon. Dra tilbake dit du kom fra. Så fort du kan. Metron starter umiddelbart. Skip forlater jorden om 10 sekunder. Selfjordvannet i Norge alltså. Och tidigare så är det flera som påstår sig ha sett Storsjö och djuret just på den platsen. Men nu är det dessutom ögonvittnen som påstår att de har sett ett rymdskepp lämna vattnet. Vi gratulerar.
Och vi fortsätter här i morgonprogrammet med Eric Clapton och Watch Out for Lucy.